Hei, velkommen til Økonominyhetene. I dag har vi besøk av DNB Markets analytiker Fredrik Thoresen. Han skal være med oss i store deler av sendingen og komme med sine tips til hvilke aksjer du bør kjøpe og selge. Og så blir det teknisk analyse. Stein Ove han skal se nærmere på Reservoir Exploration og Yara i dag, i tillegg til Statoil, indeksene og brentoljen. Det blir senere i sendingen. Vi skal starte med utviklingen på Oslo Børs, og i dag så peker pilen oppover til. Ja, børsen har vært opp rundt 1% i hele dag. Og vi ser også at de europeiske børsene stort sett er opp alle sammen. Det er vel bare København som er ned, og det skyldes vel kanskje andre ting enn liksom børstekniske ting, men uro og usikkerhet og demonstrasjoner. Så København er ned, og alt annet er opp. Og i hovedsak så tror jeg det skyldes at et par sånne store selskapsting i Amerika om at ExxonMobil kjøper et gasselskap, det betyr mye på markedet. Mange tenker at det er spennende, hva blir det neste og så videre. Og så skyldes det nok kanskje at meldingen kom da, om at tilsynelatende så er liksom de øyeblikkelige likviditetsproblemer i Dubai, i et sånt stort selskap der som også eies av statlige eierinteresser, at de er løs ved at Abu Dhabi har da gitt et lån på $10 milliarder eller sånn nå. Det vet vi ikke noe om vil bli gjennomført eller hvordan det skjer, men det har liksom gitt en lettelse verden over at liksom vi får ikke en sånn der, en kollaps i Dubai som da kunne smitte opp på andre banker og store entreprenørselskaper og hva det måtte være. Så den lettelsen, den fikk børsen i Europa til å liksom puste opp og si at ok, det går ikke helt den gale veien, så derfor har markedene vært ganske positive. Og før vi går videre på enkeltaksjene på Oslo Børs, så skal vi få litt mer om det. Traders' anxiety in Dubai has eased as a surprise bailout package was announced for debt-ridden Dubai World. Neighbouring Abu Dhabi is injecting $10 billion into the country. $4.1 billion will be put towards property developer Nakheel. The developer of man-made islands said it will use the money to pay the $4.1 billion Islamic bond, which matured on the 14th of December. One Dubai-based broker said the bailout package will boost market confidence. I expect the markets will regain after the falls we saw during the last days of trading. This also will give more confidence to the markets and to our financial policies. The country's government said the rest of the funds will be used to help Dubai World, one of Dubai's 3 flagship holding firms. News of Dubai World's debt sent shockwaves through the global financial markets. It shook the image of the Emirate as a regional business hub. One Syrian investor said the market was close to collapse. This is an excellent step, and of course they are one country. And we had no doubt from the beginning that Abu Dhabi will help Dubai, and that this will strengthen the market now. To be honest, the market was collapsing. Markets responded positively to news of the surprise bailout, with Dubai's benchmark stock index increasing by more than 10%. But Dubai said its creditors, among them HSBC, Lloyds and RBS, need to approve the standstill on the outstanding debt. Basma Fahim, Reuters. Ja, nyheten har altså roet nervene til investorene. Kanskje litt, hvordan ser du for enkeltaksjene? Noe å trekke frem? Ja, altså det er ingen tvil om at det som fremkommer her også har påvirket markedene rundt omkring. Det er blitt litt roligere, mindre engstelse, og etter det der finanskollapsen vi hadde da for et år siden i banksektoren, så jeg skjønner jo på at folk er litt engstelige når Dubai er så sentralt, og så er det at Abu Dhabi er det stedet hvor de har oljeinntekter og har mye penger, og Dubai har lite penger fra olje. Kanskje 2-3% av inntektene, og resten er altså tjenesteyting og bygg av anlegg og så videre. Så det at man har liksom stoppet en sånn prosess hvor det kunne medføre konkurser, det er bra. Så det har påvirket markedet. Men på Oslo Børs synes jeg det er et par andre ting som er morsommere. Og det er også da, at Aker By og Marine liksom er opp 50% i dag, og det er et lite selskap. Men det har jo gått opp 120-30% i løpet av få børsdager. Og så er det jeg ikke helt sikker på, som kanskje dere kan svare på, men også er det Aker Seafood som er sånn krysseie i selskapet, slik at det er Aker Seafood som eier Aker By og Marine, mesteparten. Ja, det skulle jeg faktisk finne ut av, men det er klart ikke sånn... Nei, men det tror jeg. Så det ser ut som det kan jo være også... For det første så har vi den meldingen da om at de skal selge en sånn form for krill, et sånn kosttilskudd, og at de har da rettigheten, at de vil få rettigheten til, uten problemer, sånn medisinsk eller tillatelsesmessig, og selge det i hele Europa, i hele EU. Superba, er det ikke det? Ja, men hvis det er riktig, så er det sikkert positivt, men at aksjen da går 50% hver dag, det er liksom litt underlig. Og det kan jo skyldes kanskje at det er en sånn reorganisering, eller ja, at det ordner opp i røkkesystemet, ikke vet jeg. Men det som er med, som du er inne på Aker Seafood, det er jeg ikke helt sikker på, men i hvert fall det som er klart, det er at Aker eier 83% av Aker By og Marine.
Ja, nettopp, og det tror jeg de gjør, nemlig... Og kjøpt 60 000 aksjer i dag i selskapet også. Så jeg tror Aker Seafood har eid mesteparten av Aker Biomarine lenge, og så har da Aker Seafood kjøpt mer, og så eier da Aker Seafood minst 80-85%. Det er mulig at de da skal slå de sammen og få samle den type da, virksomhet i et selskap, jeg vet ikke. Men i alle fall så aksjen går 50% hver dag, og det er klart at hvis det er noen daytrader inne og leker seg, så er det veldig morsomt for dem. Så det er en veldig positiv ting, og det skaper sånn litt spenning i markedet. Det liker markedet litt, selv om det bare er opp 1%. Og så har vi jo sett at Norsk Hydro har vært opp rundt 4% i dag, rundt 3%. Og det skyldes jo en helt selskapsspesifikk ting, og derfor er det interessant. Altså markedet reagerer på gode nyheter. Og Alcoa er en konkurrent, som også innen aluminium gikk veldig sterkt på de amerikanske børsene på fredag, rundt opp 8%, og det er klart det smitter i dag, hvor alle vet alt, og alle følger med på da råvarer og priser. Og aluminiumsprisen har vært litt opp i dag også. Ja, og sammenlignbare priser. Om man setter aluminium, da er spådd opp, og at den går litt. Og aluminiumsprisen har også gått opp, og så har da analytikere kommet og sagt at det kommer til å ligge ganske høyt i 2010, sammenlignet med i år. Det hvis folk tror på det og regner litt, så skjønner de fort det sånn vanlig regneark, så skjønner de at det kan bli bedre resultater i Hydro, og har sin kursen opp da 3-4%. Men ikke mer heller, men altså klart styrt av troen på at da prisene skal bli høyere, og så er de allerede høyere enn det som da de fleste analytikere har trodd for neste år. Så det er positivt. Og en annen morsom ting i dag som jeg ikke skjønte, og det var jeg så det at SAS-aksjene var opp 6-7%, og den kom jo etter meldingen om at den svenske regjeringen ved næringsministeren hadde sagt at vi kommer aldri til å putte 5 øre mer inn i SAS. Den siste emisjonen som vi har vært med på, den ligger bak oss. Det var litt underlig for at hvis selskapet liksom blir truet med av hovedaksjonæren, at man ikke kommer til å få mer penger, så pleier kursen å gå ned. Men her gikk den opp, og det er ikke jeg helt sikker på hva det kan skyldes. Men det kan skyldes at noen spekulerer at hvis Sverige ikke vil være med og følge opp i en emisjon, hvis den skulle komme, hvis de skulle trenge penger, at da selskapet er åpen for andre eller sånn. Hvem det skulle være, det kan man diskutere, Lufthansa eller andre. Men i hvert fall det var litt underlig at aksjen gikk den veien. Så vi har hatt et par sånne morsomme ting i dag, og i tillegg så har vi sett at det er mulig at den der Exxon Mobil-transaksjonen, hvor da de betaler 237 milliarder kroner for et gasselskap, og gassprisen har vært elendig i USA lenge, det har vært et elendig marked, at mange har begynt å tenke liksom, det skjer noe innen olje og gass og innen oljeservice, og så har man drevet opp da PGS, Seadrill og en del andre sånne typiske oljeserviceselskaper. I hvert fall så er det liv i den sektoren i dag. Og det som kanskje ligger da også nært, det er Kvestar, som også da går bra på børsen i dag. Ja, nettopp. Den gikk så bra at den ble suspendert, og man skulle undersøke om det hadde skjedd noe spesielt, ikke sant? Og så hadde det ikke skjedd noe spesielt, og bare at det begynte å bli gøy med sånn oljeservice, og så ble aksjen da sluppet fri igjen. Så jeg synes det er en del sånne logiske ting. Hydro synes det er en logisk ting, hvis de estimatene på aluminiumsprisen er riktig, det er logisk, og så har vi en litt ulogisk ting på SAS. Og så har man det altoverskygget bak det også, at det var veldig positivt da i Amerika at da Citibank skulle betale tilbake mye av disse såkalte redningspakkepengene som de har fått. De skulle betale tilbake $20 milliarder. Det er ganske mye penger. Og det var ganske interessant, for det sendte da kursen i Citibank rett ned. Man skulle tro det er positivt, ikke sant? Det er ikke så lett å være i aksjemarkedet. Man kan kanskje være Thoresen da, for å skjønne hva man driver med, og vinne hele tiden. Det er ikke så lett å skjønne det, for man skulle jo tro da at hvis de betaler tilbake, så har de masse penger, likviditet, har kreditlines, er ikke avhengig av staten, vi greier oss på egen hånd, men kursen gikk ned. Og det samme skjedde også Exxon Mobil, ikke sant, at de skulle kjøpe dette gasselskapet. Så gikk selvfølgelig kursen ganske kraftig opp på gasselskapet, 15-16%, men ned på Exxon Mobil. Og sånn er det nesten i 9 av 10 tilfeller. Altså den type store oppkjøp, da blir de gamle aksjonærene i de selskapene som kjøper opp, blir litt sure. Der forsvinner alle pengene våre, ikke sant? Er det riktig? Er kjøpet fornuftig? Er det substans i selskapet kjøper? Kommer diskusjonene. Og nesten alltid så vil du si at kursen i de oppkjøpende selskapene selvfølgelig går opp. Det er jo smart nok. Men så synes de aksjonærene i det oppkjøpende selskapet, de synes ikke alltid at det er like morsomt, og så faller kursen litt. Så i dag viser egentlig at det er mye sånne hendelsessaker som påvirker kursene. Det er ikke like lett å vite hvor det går.